Hei, hjertelig velkommen til deg, Simen. I dag er det bare en liten infovideo. Og som dere vet, så er det noen av dere som fortsatt skriver sånne rare kommentarer. Jeg vil egentlig bare si at det er veldig unødvendig. Dere har gjort det så mange ganger på nesten alle videoene våre. Så skriver vi minst i hvert fall over 5 stykker kommentarer, og det er veldig... Det er ikke veldig gøy, men jeg vil bare si det, at det er ikke veldig hyggelig for oss å få sånne tilbakemeldinger når vi bruker sykt lang tid på å lage de videoene her. Så det er egentlig veldig, veldig, veldig dårlig gjort. Det er det, men ja, hva er det som skal gjøre at dere slutter med det? Bedre videoer enn det her kan vi prøve på. Vi kan kanskje lage bedre videoer, men vi har prøver vårt beste, og det hadde vært veldig hyggelig om vi hadde fått bedre tilbakemeldinger, eller i hvert fall flere fine tilbakemeldinger, i stedet for bare sånne der det står fett, fett, fett hele tiden, og det der med det der pølsefingrene. Hvis dere vet hvorfor, så har vi jo en sykdom, og jeg tar tabletter som gjør at jeg blir litt større, og at hendene blir litt større. Hvis det her er tjukke fingre, hva er... Det her kan ikke være tjukke fingre, liksom. Det er liksom veldig dårlig gjort. Det er derfor jeg har veldig lyst til å ta det opp. Det er bedre at det sier hvorfor dere disliker og alt sånt. For da kan vi kan gjøre den tingen bedre hvis det er dere disliker fordi det er litt dårlig, eller fordi det er noe ikke dere liker. Men da må dere nesten si hva dere vil at vi skal filme, eller hva som er feilen, hvis dere skal holde på sånn. Så da er det veldig lurt å si hva, eller hvorfor dere disliker så mye og skriver så mange stygge kommentarer. Nå ser dere da en ny vinkel, så yes. Så ja... Det var den første tingen jeg hadde lyst til å si. Og den andre tingen er at vi har nå flyttet pultene. Så nå, jeg kan snu kamera og så vise dere. For da kan jeg vise dere hva vi har gjort. Og det er at vi har tatt vekk dansepult. Så det er liksom bare min pult som står inn på rommet mitt. Så, ja. Så... Ja, altså Daniels pult, den står da inne på Daniels sitt rom, så jeg kan ta dere med inn dit og vise hvordan Daniel har det der inne. Så ja, det kommer en sånn liten setup-video i den videoen her, så det kommer til å bli en ganske lang video. Så dere må nesten se hele for å se setup-videoen, eller dere kan spole. Men det er veldig fint når dere ser hele videoen, for det er en del viktig info som jeg skulle ta først. Men jeg har sagt den viktigste. Så da kan vi gå bort til mitt setup og vise litt mer ordentlig der. Og så etter det så går vi inn på Dan sitt rom. Så ja, håper dere kommer til å like denne videoen her. Den kommer til å være rundt 10-15 minutter. Så kos dere med denne videoen her. Dette er da mitt setup. Jeg har Blue Snowball. Og så har jeg en hvit hylle som jeg har to zombie-høytalere på. Det er vannhøytalere. Og så har jeg gullstuten og litt sånn... Ramma inn, og så er det iPad 2, og så er det iPhone 4, og så er det GXT Trust 330 headset. Så det er gaming headset, og så har jeg Mac, og så har jeg en sånn pult. Det er en sånn pult som jeg kan ta opp og ned, så det er for at jeg kan kunne stå og sitte på rullestolen under det bordet her. Så den har jeg fått av noe som heter Hjelpemiddelsentralen. Og så, ja, jeg har noen Minecraft-figurer helt nederst i hjørnet, og noen t-skjorter. Og så, som dere kan se, nå ser dere da hele setet mitt. Den Mac'en her er ganske bra til redigering, men den er ikke så bra til spilling, dessverre. Men vi har jo hatt den her helt siden 2011, så det er ganske lenge siden vi har fått den PC-en her. Og så, nå skrur jeg av lyset for å vise dere noe greier som jeg har under pulten min. Jeg tror jeg har vist den i forrige settevideo. Ja, det har jeg. For det er sånn der USB-lys, eller jeg husker ikke hva det heter helt.
Men der har jeg i hvert fall grønt lys, og det er ganske kult lys. Jeg pleier å ha på det når jeg sitter og redigerer videoer på kvelden og sånt, når det er ganske mørkt, og det er ganske kult. Det synes jeg har mange forskjellige farger, over 3000 forskjellige farger faktisk. Så det er synssykt mange. Så det er faktisk skikkelig kult, det lyset der. Og ja, jeg bruker ganske lang tid på å ordne setupet før jeg filmer denne videoen her. Men det er faktisk så like ryddig som det er der nå. Det er faktisk ryddigere når jeg ikke, før jeg filmer denne her, så var det faktisk ryddigere. Men jeg må jo ha i mikrofon, og da ser det litt sånn greier ut. Så jeg orker nesten ikke å ha noe sånn krøllete greier. Så det er veldig ekkelt, det synes jeg. Og der har jeg et Razer Deathstalker tastatur. Det kostet 700 kroner, og der har jeg bare noen nøkler til pengegreia mi. Så jeg holder pengene mine inn i den, så at ingen kan ta dem. For det er ingen av dere som kommer inn på rommet mitt og kan ta de pengene, så da er det ikke farlig om jeg viser det. Og der har jeg en sånn der Mad Catz Ratty, sånn, ja, gaming-mus da. Og så har jeg gaming-musematte. Det er sånn Razer-musematte, og så har jeg noe støff oppi der, en liten høyttaler, og så, som du ser, det her er en liten mikrofon, som du ser, som jeg har da tatt sånn popfilter på, sånn at det skal bli litt bedre lyd. Men den mikrofonen der får jeg ikke til å bruke kamera, for det kamera vi har, er det så bra lyd fra før, og da går det ikke an å sette inn noen mikrofon i det kamera. Så derfor har jeg bare litt ganske oppi der. Og det er en sånn der, til å styre senga mi, det kan ta senga opp og ned. Så hvis jeg skal lese eller noe, så kan jeg ta ryggen opp. Og hvis jeg forsøker det, så kan jeg ta ryggen litt lengre opp. For da er det ikke så veldig deilig å ligge rett bakover, liksom. For da blir du litt mer tettere. Så da er det bedre å ligge med hodet oppover. Da går vi til Dan sitt setup. Har du setupet ditt? Ja, det er setupet mitt. Så, ja. Sånn sitter Daniel. Så nå har vi flyttet pultene. Så når Daniel pult på sitt eget rom, er ikke det gul? Jo, det er gøy. Det er kult. Det er gøy og kult. Det er gul. Ja. Ja. Da slipper jeg å sitte med han. Da ser du Daniel at han har en Trust mus. Den kommer også til å ligge i beskrivelsen. Og så har Daniel et Trust tastatur. Så ja, og så har han bare en liten sånn greie til å ha ting oppi der. Og så sitter Daniel i rullestolen. Det gjør jeg også. Og så skal jeg bare se bak her. Så ser du at Daniel har en del ting der. Og hva heter den høyttaleren der, Daniel? Den heter JBL. Ja. Høyttaler, jeg vet ikke jeg. Og så har Daniel en sånn annen mikrofon. Jeg tror han skal få seg Blue Snowball eller en bedre mikrofon etter hvert. Ikke sant? Ja, det skal jeg. For det er ganske dårlig mikrofon, så det er ikke verdens beste. Og så har han en plakat der. Og så har han jo en del fotballting der. Men han skal male rommet sitt, ikke sant? Du skal jo det. Ja, det skal jeg. Du skal male rommet ditt. Eller ikke jeg, men pappa. Ja, pappa da. Men det er i hvert fall Daniel sitt setup. Du kan se dere fra, eller lengde. Hvis Daniel bare flytter seg litt, så kan jeg få vist hele setupet. Sånn. Der ser dere hele setupet hans. Gjerne del videoen dine, gi det like. Kommenter, har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre det nå, bli en del eller sånn. Ha det!